God dag, alle sammen. Alle liker vi å være selvhjelpende. Utstillingen og tilbud her i dag viser at vi hverken trenger reise til Sogndal eller Voss for å handle det vi skal og få de tjenestene vi skal. Vi viser også, hvis de ser ikke godt rundt om her, at i kommunen er det ikke bare sauer, men også majestetiske gjeter. Det viktigste, tror jeg, med en slik dag, er at vi har tro på oss sjølve, vi får tro på oss sjølve, og det vi driver med. I dagens samfunn så er det utrolig viktig. Til lykke med dagene til oss alle. Takk skal du ha. Som dere alle ser, så er det stort sett de fleste næringer i bygden som er representert. Og vi håper det at alle sammen kan både finne interessante ting, knytte kontakter, prate og lage det som en torgdag skal være. Litt senere så vil det komme litt underholdning her ifra scenen, og dere vil også ha litt musikk rundt og forbi. Ha en riktig god dag, alle sammen. Så saknar han Ragnar Hove her oppå planen med oss i dag. Vi gjør det i alle fall. Men han saknar tre beist. Så han, ja, låner du meg nå et øyre eller to, så skal du få et hove og en liter blod og noen vest og denne smar vi som om saua sanken og om ulla slakti. Saudi du ni landam, saudi du ni land, saudi du ni landam, saudi du ni land. Sjå svantarane fær og spring i fjell og finn med kikkert i ei regn og nys med bjørkebinn og gaugar av det kan og banna alle mann at nå har bjørn fenge sau og blod på tann. Saudi du ni landam, saudi du ni land, saudi du ni landam, saudi du ni land. Men heima kjem dei då med hver sin sau og flokk på våte sko og kle og dubbelsidig brokk, og som har funnet ein og som har funnet alt, og ein har funnet fleir og dine har du talt. Saudi du i landam, saudi du i land, saudi du i landam, saudi du i land. Men sauna tykje vel at da er mager takk og verda gledde tå og lagde på ein krakk og mal. Moralen til slutt. Ja, saugen må vi ha. Det er ikke snakk om da. Det er ikke rett med maten ifra andre tak. Olje kan det bra så lenge solen brenner. Gull og grå skoger verter når hun brenner. Men sauna er gras og parer seg. I lengde er det gas som svarer seg.